Hallaisen, folkens! Og god dagen, god dagen! K-Jab her! I dag så skal jeg prøve noe helt sykt! Nemlig å stå på vannski bak en haj rundt hele Fortnite-kartet! Og så vidt jeg vet, så er det ingen andre ifra Norge som har gjort dette her før meg! Oh yeah! Let's go! Vi setter i gang! Ja, gitt! Alright, vi er inne i et game. Og jeg skal prøve å bli den første i Norge til å stå på vannski rundt hele Fortnite-kartet. Så det kan bli vanskelig, det kan jeg. Først og fremst så må jeg finne en haj, og det er ikke sikkert jeg finner. Og så må sirkelen være perfekt sånn at det kommer i sirkelen igjen etter jeg har rundet Fortnite-øyen. Og i tillegg så må jeg altså ikke treffe på noen som begynner å skyte på meg, for da har jeg ikke sjans. Det huset der midt mellom øynene. Jeg tror det er en fiskestang der, så jeg skal bort der. Ta fiskestangen. Forhåpentligvis så er det en haj der også. Så kan jeg bare sitte meg på hajen. Ikke sitte meg på hajen, men stå vannski bak hajen. Og sette i gang. Jeg får bare skynde meg å ta en kiste og fiskestang. Og komme meg herifra. Og lete etter en haj. For jeg trenger å finne en liten haj. Ok, der en haj. Let's go, let's go. Frem med fiskestangen. Klar til en lille vannskitur. Kom, kom, kom. Der ja, oh yeah, let's go. Let's go, let's go. Vår lille runde rundt øyen. Der er sirkel, og det er perfekt sirkel. Det er faktisk perfekt sirkel. Ok, haj, svøm så fort du klarer. Svøm alt du orker. Kom igjen, haj. Kjør opp farten, kjør opp farten. Svøm som du aldri har svømt før. Og imens vi kjører på haj rundt øyen, så kan jeg jo ta et par hajvitser. Det er jo på sin plass. Det var en tørrfisk en gang. Som møtte en haj. Og så sa han... Hei, hei. Og så sa haien at du tørrer fisk. Let's go, kjører. Banshee bak en hei. Kom igjen. Hei, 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 hei. Du klarer å nå rundt kartet før stormen kommer inn. Hvor er det haien lærer seg engelsk? Jo, det er selvfølgelig på high school. Alright, vi runder Steamy Stacks. Ok, jeg tror den verste biten her, det er å komme seg forbi den fyrlykten der borte. Hvis jeg først har rundet den, så bør jeg gå klar av stormen resten av spillet. Så jeg håper at jeg klarer å komme meg bort til det fyrlyktet der, før stormen tar all for mye skade. Og kom seg alt for langt inn, jeg ser jo det at stormen er jo på vei, den er jo ikke alt for langt vekk i meg heller. Kom igjen, haj, svøm. Fortere, fortere. Alright, fyrlykten nærmer seg, stormen nærmer seg, og jeg må selvfølgelig rundt fyrlykten hvis at det skal bli en skikkelig helt rundt kart-challenge. Så må jeg faktisk rundt det fyrlyktet, jeg kan ikke gå på innsiden. Kom igjen. Ok, jeg tror ikke jeg tar alt for mye skade i stormen. Dette her blir jo bra. Og så rett inn i sirkelen igjen. Ok, 84. 84 skade. Det var mye bedre enn det jeg hadde fryktet. Ok, og jeg er kommet inn i zonen igjen. Herlig, herlig. Da er det bare til å gå rett bort til der jeg startet. Og så er challengen complete. Oi, kjørte nesten på det huset der. Det var ikke helt meningen. Å nei, jeg hører skyting. Kom igjen, haj. Svøm videre. Ikke la deg bli skutt på. De må ikke se oss. Vi er på et viktig oppdrag her. Kom igjen. Go, go, go. Lør på hvordan vi går an og kjører rett forbi den kajen. Oh, what? Nei, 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 nei. Nei, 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 nei. Haj, kom tilbake her.
ta fisk. Kom igjen. Ta den, ta den. Den nei, ikke på meg! Å oh, nei! 28 hopp igjen! Hva gir du, hai? Du må ta den. Ja. Åh, kom igjen. Det napp her. Ja da! Ja da! Kom igjen, hai! Vi kjører på igjen. Litt usikker på hvordan han klarte å ta kroken der, men det bryr vi oss ikke om. Vi har haien tilbake igjen. Nå må vi bare finne plassen som jeg startet ifra. Og der har vi huset! Der har vi huset! Det var der jeg startet. Og da er det bare til å runde det huset der. Så er challengen complete. Oh yeah! Hva skjer med den båten her da? Ja, uansett. Vi trenger ikke båt. Vi har en hai. Det er vel ikke så mye loot i det lille huset der, nei. Ok, jeg tror jeg går videre til det utkikkstårnet der borte. Det er sikkert ikke blitt luta. Bare jeg går rett opp og luter det. Så går jeg videre inn i stormen. Nei, men inn i zonen! Selvfølgelig ikke inn i stormen, hva jeg tenker på. Ok, hai. Nå må du oppføre deg fint her. Og ikke drepe meg. Jeg har bare 26 HP igjen. Ok, nesten mye. Alright, da går vi opp. Se om vi finner noe loot. Og en kiste. En grønn SMG. Da har jeg grønn og blå SMG. Nydelig, nydelig. En shotgun. Tactical shotgun. Mykje bedre enn de nye elendige shotgunene. Ok, der har vi en båt. Den kan jeg bruke til å komme meg litt inn. Jøyt! Der tror jeg noen som har bygget opp her. Yes, det er der, så prøver han å skyte på meg. Og det var dårlig gjort. Ok, vi hopper bort her. Ikke skyt. Det er ikke lov. Skyte på meg. Jeg prøver bare å komme meg i livet bort til zonen her. Dårlig gjort. Ok, hvor var han? Nei! Jeg ble skutt bak, jo! Nei, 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 nei. Ikke begynne å spamme. Ikke begynne å spamme. Dårlig gjort å begynne å spamme. Ok, frem med shotgun. Nei, jeg hit den to ganger. Tolvteplass da. Det er jo litt bra. Ja, haien! Haien! Yes, haien kom! Åja, what? Haien kom og hevnet meg. Haien kom og hevnet at jeg ble eliminert. Tusen takk, hai. Jeg skal aldri glemme dette her. Snakk om karma. Haien kom og hevnet at jeg ble eliminert. Jeg og haien er blitt kjempegode venner i Fortnite. Når jeg blir eliminert, så kommer haien og tar hevn på den spilleren som eliminerte meg. Og ikke minst, meget solid av haien og hjelper meg rundt hele Fortnite-kartet som den første i Norge. Herlig svømt! I hvert fall, dette er KJub. Hvis du likte denne videoen, husk å abonner og like. Hvis du ikke likte denne videoen her, husk å abonner og like. Og så snakkes vi i neste video. Dette er KJ. Ha det bra!